Halla, jeg heter Stian Sande, og jeg er fan av lærere. Altså, hvis det ett yrke som kan endre liv, så er det lærere. Hva tror du? Dette er Hanne. Hun brenner for uteskole. Se på den svære snegla her! Ser du? De brenner for alt mellom himmel og jord, og går gjerne innom ild for å lære det bort. Sånne folk får vi aldri nok av. Har lærere 2 måneder i sommerferie? De har det. Jeg tror de har det.